I dag er det søndag. Jeg har skikkelig på følelsen at det er lørdag. Jeg klarer ikke helt å huske at det er søndag. Jeg vet ikke hvorfor. Men jeg er litt sånn sur i dagen i dag. Så jeg våkner og så er jeg sånn, hvilken dag er det i dag? Men det er søndag. I dag så skal jeg ordne vinterklærne mine og sommerklærne mine. Jeg hadde egentlig tenkt å gjøre det i går, men så ble det til at jeg pyntet juletre i stedet. Fordi Guro og Mikkel var her, sånn at Mikkel kunne hjelpe til. Men i dag så er det klærne sin tur. Absolutt. Nå er det på tide. Det er på null måte noe tid for å gå med sommerklær lenger. Så nå kan jeg like godt pakke dem bort, gå gjennom dem, se om det er noe mer jeg skal legge ut på Tice. Jeg tror jeg har gått gjennom det meste, men det kan være det er noe fra vinterklærne jeg legger ut. Og det er på en måte, det er det jeg har satt på å gjøre lista mi i dag. Kun fordi at jeg bare tenker liksom at da får jeg i hvert fall gjort det. Det er et under. Jeg er ferdig med å pakke ned sommerklærne. De er nå i den baggen. Den står alltid på bunnen av skapet mitt. Bare at det da bytter på om det er vinterklær eller sommerklær oppi der. Så jeg har hengt opp ting. Rydda i buksehylla. Jeg må sortere genserhylla mi. Og så har jeg da vinterklærne jeg må få putta inn da. For det har jeg ikke gjort enda. Så jeg tenker kanskje tjukke gensere der oppe. Og det ligger en del tjukke gensere der. Og så, ja, jeg fant også noen greier som jeg skal prøve å få solgt. Her er klærne som nå skal inn i skapet. Jeg har litt sånn jakker og sånn som jeg tenkte jeg skulle henge opp. Jeg bestemte meg også for å skifte på senga mens jeg var i gang. Så da kan jeg like så godt bare holde på med det her nå og bli ferdig med det. Noe av det skal i skuffer, noe skal inn i skapet, noe skal henges opp. Og noe skal selges. Det ble bedre. Jeg fikk tjukke genser der oppe. Buksene beholdt jeg der. Og her har jeg lagd sånn kosedress og litt tjukkere pysjer. For at jeg har pysjene i de små skuffene under her. Og det er ikke plass til. Så jeg har også en hel hylle ledig, men det er ikke noe. Skal få tatt bilder av det jeg har tenkt å legge ut på Tice. Og så se om jeg kan få gjort det i dag også. Bare sånn at jeg blir ferdig med det, for jeg tenker at hvis de jeg ikke har fått solgt etter november, kommer jeg bare til å ta oss og levere på Kalbergveien. Spesielt nå som det nærmer seg jul, så føler jeg liksom det at jeg skal prøve å ikke ta vare på ting alt for lenge. Så jeg skal prøve å selge ting, men hvis ikke jeg får solgt det, så bare gi det til Kalbergveien litt kjappere enn jeg pleier. Bare for at da blir jeg kvitt det. Mamma, ikke mamma, pappa. Og kona hennes skal jo bo her i juledagene, så da har jeg lyst til å gjøre det litt sånn fint og koselig for dem. For jeg bor jo hos Guro, og da bor de her mens de er i Moss. Så slipper de å ta inn på hotell. Så da er det liksom målet mitt i ukene fremover nå, er å liksom få ordnet ordentlig, sånn at ting er klart til dem. Jeg lærte noe skikkelig lurt av Guro her om dagen, for når jeg skal selge bukser og skjørt og sånn, så er det innimellom litt vanskelig å få tatt bilde av dem. For hvis jeg legger dem på gulvet, så synes jeg ikke jeg kommer høyt nok til å få tatt bilde av hele. Men hvis man bruker to kleshengere, for buksa vil ikke henge på én kleshenger, men hvis man tok to kleshengere, og så tar man inn i beltegreia på hver side, så henger den jo helt fint, og så får jeg tatt bilde av hele buksa. Guro, ass. Hun er så lur. God morgen. En litt sen start på dagen her, fordi at Mikke var litt tidlig oppe, og så har det liksom gått i ett. Nå ligger han og sover lur, og jeg skal snart vekke han. Fordi han kan ikke sove for sent, for da blir det bare krøll med soving i kveld. Men ja, klokka, jeg er ikke sikker på hva klokka er, for hva heter det? Jeg prøvde å skulle sove mens Mikkel sov, men det gikk ikke. Som vanlig. Så da får vi bare ta det som det er. Men ja, Mikkel og Petter skal på svømming i dag, så men jeg har pakket baggen og sånn, så det er klart. Så når Mikkel står opp nå, så skal vi ha litt lunsj. Og så skal vi leke litt mer, tenker jeg. Og se hva vi finner på. Har kledd på meg for første gang i dag.
og klokka er snart 3, men jeg har fått julegaven til Petter i en sånn pakkeboks bort på glassverket, så jeg tenkte jeg skulle gå bort og hente den, for da får jeg meg litt luft samtidig. Og jeg er ikke helt sikker på hvor lenge sånne pakker i pakkeboksen ligger der, men han kom på torsdagen, så jeg vil jo ikke tro at han ligger der for evig, så vi går og henter den i dag. Men jeg skal ta på meg tjukk jakke. Har tatt på meg boblejakka som jeg kjøpte på Kalbarveien bruktmarked. Jeg har også tatt med handlenettet mitt fra Jysk, som jeg tror er det handlenettet jeg bruker mest. For jeg fant ut at jeg er litt sånn usikker på, jeg håper buksa har kommet ned i skoene, det var litt ubehagelig. Jeg er litt sånn usikker på hvor stor pakka er, for det er også den siste kalendergaven til Gura også oppi der. Så jeg bare tar med handlenettet sånn at jeg kan ha det oppi der. Og så har jeg tatt meg vanter, for jeg forestiller meg at jeg kommer til å fryse på hendene. Og AirPodsen min, sånn at jeg kan høre på musikk. Og så kan vi tusle av gårde. Klokka er straks 3:30, og jeg tenkte jeg skulle begynne å lage litt middag. Jeg driver og tar litt oppvask. Til middag i dag så skal jeg ha det kyllingbrystet her. Jeg fant det på sånn nedsatt datovare på Rema i går. Jeg har stekt det her før, men jeg husker jo aldri her. Forma ormen til 200 grader, fjern plasten, sett inn aluminium, 20 minutter. Og så la det hvile i 10 minutter før servering. Ok. Ja, det skal jeg jo klare. Jeg har kokt poteter tidligere i dag, og så tenkte jeg at jeg skulle lage noe saus, kanskje. Jeg har ikke helt bestemt meg enda. Men hvis jeg har lyst til å ha saus, så kan jeg jo liksom bare lage det når jeg har tatt den ut av ovnen, fordi at siden den skal hvile i 10 minutter, og det tar jo ikke 10 minutter å lage saus. Jeg gikk også innom glassverket og kjøpte meg en kaffe. Og på disken da, så jeg at det sto sånn gavekort, og jeg visste ikke at de solgte gavekort. Og jeg lurer på om det er noe jeg skal ønske meg til jul. For gavekort på glassverket hadde jo vært perfekt julegave til meg. Klokka er 3:50, og Mikkel og Petter gikk nettopp ut døra, for de skal på svømming. Så da er jeg her alene. Jeg tenkte jeg skulle ta en live på Instagram i dag, for det er det ganske lenge siden jeg har gjort nå. Fordi det har liksom vært noe på søndagene nå i det siste, og så ja. Så jeg har tenkt til å gjøre det nå mens de er borte, og så når de kommer hjem så er det middagstider, og så er det kvelden igjen. Jeg har satt fram vogna til Mikkel, lagt opp i vognposen, jeg har pakket barnehagesekken i tørketrommelen, og så er det noen klær som jeg må sortere ut etterpå, som er sikkert noe skift som skal tilbake i barnehagen, så det gjør jeg når den er ferdig. Men frem til det, så kan jeg ta en livesending. Da går siste kalendergaven til Guro opp i posen der jeg har kalendergaven hennes. For nå er jeg ferdig. Nå er den klar til 1. desember. Hun får nok litt før 1. desember, men nå er jeg ferdig på gavene, ventet på siste. Det her er 1. desember, og det er 24. Det er de eneste to vi merker, og så trekker vi bare tilfeldig de andre. Jeg er også veldig, veldig fornøyd med det papiret som jeg kjøpte på Gigabox. Jeg synes det er utrolig fint. Jeg tror så å si alle julegavene fra meg i år kommer til å være pakket inn i det papiret, for jeg har fortsatt masse igjen. Jeg var
kjapt innom livesendinga på Instagram til Guro i stad. I flere omganger. Jeg drev og lagde mat samtidig, så plutselig så ringte klokka på at kyllingen var ferdig i ovnen. Og så plutselig så ringte det på døra, for da kom TV-aksjonen og bøssebærerne. Men jeg hadde jo ikke kontanter, så da fikk jeg en sånn lapp sånn at jeg har fått vipsa. Så da kan jeg vel egentlig kaste den lappen her nå. Men det kom tre utrolig søte jenter på kanskje sånn 8-9 år sammen med en voksen, selvfølgelig. Men de var så herlige. Jeg har pakka meg inn i jakke, for jeg syns det ble litt kaldt. Og nå tenkte jeg at jeg skulle lese litt i boka mi, men før det så tenkte jeg at da kunne jeg like godt si takk for i dag. Klokka har blitt kvart over åtte alt. Herregud, hvor ble det av den siste timen, da? Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Jeg forte meg å si natta nå. Mikkel er ikke så veldig gira på å sove, egentlig. Så jeg driver og flyr inn og ut av han. Så jeg håper han sovner nå snart. Da skal jeg ta en smertestillende. Jeg har så hodepine. Så jeg skal ta en smertestillende, og så forhåpentligvis gå og legge meg snart. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.